Ja, sånn går det til på kafé på Ladium. Der står det, hold kjeften. Han ligger oppe på Ladium klokken 11. Og så er det. Hele juli. Ja, du, er det pirat i år, kanskje? Det tror jeg på, ja. Ja, jeg forstår du er en sånn pirat på at du sitter date her nå. Du tør så vise. Kan du ha kaka? Har du kommet med segelskip, eller hva kom du med? Det er mye regn, mener jeg. En annen får kjøre med ubåt, vet du vel, om du skal slippe inn den. Ubåt, ja. Forstår han spesielt, ja. Mm. Du tør så komme til Café Paradigm, altså? Ja. Greit noen skal se deg. Og du kom vel i... Vi er klare her, vei, ja, den offgras da. Det var en pirat rett bak meg her, så du. Så var den piraten, han forsøkte å ta hatten min. Hvor kom du fra den landveggen eller sjøveggen? Kom du sjøveggen, kanskje? Ja, det kan man si. Har du... Over berget. Over berget? Ja. Du er pirat i år, altså? Ja. Jaha, det er to stykker på en gang, det. På kafé på Ladium. Fy faen, så her går det. Jaha. Hva gjør du på dagen når du ikke er pirat, da? Skogen. Hva? Jobber i skogen. Skogen, ja. Det er mye pirater da, kanskje? Det er pirater overalt. Er det? Ja. Minns du at du satt på samme solen når jeg intervjuet Jan Sandstrøm her en gang? Ja. Da snakker vi om, hva taler vi om? Fogelmannen vi snakker om. Har du sett Fogelmannen i siste? Lever han? Nei. Lever han ennå? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror han forsvann i førgår. Ja, for de holdt på å klære han inne på en stor teltsår nå i kveld. Åtminstone, så var han ikke i stan i førgår. Nei, de har satt opp en stor telt rundt her nå, sier jeg. Vi skal ha sånn statsfest, og han har forsvunnet helt nå. Ja. Altså? Ja, han holdt på å klære inne med en stor telsår, jeg. Ja, han er efterlyst. Olsensbrødrene holdt på å klære han inne. Fogelmannen er han efterlyst. Nei, han stod på tåret og gjemte han i telt. Ja. Statsteltet ut. Nå, det er faen, vet du hva de skal gjøre med det? Vi ser om jeg slutter med det her. Ok, men lykke til da, pirater. Vi ser, slå til her igjen.